mellomtiden. Hva har gjengen funnet på? Her kommer det. Der hvor åkrene står bølgene i vinden, og hvor granskog suser mørke grønn bak dem, står den beste røde stuen vårt bekvinne, som i svunne tider var mitt barndomshjem. Det var sol og sommer i de grønne dagene. Nå, herr Sykkelhåker, skal vi ha en porsjon melsuppe til? Jeg spurte om vi skulle ha en porsjon melsuppe til. Og vi der, lille fru Svinnerinn, skal vi ha mer suppe? Ja, takk. En liten porsjon til vil jo være utmerket. Mange takk. Og nå, lille herr Storekrans, skal vi ha mer suppe? Nei, nei, hvis ikke herr Storekrans skal ha mer suppe, så kan vi alle sammen skynde oss, så skal vi og legge oss, for nå er det snart legget til, ja.